jente på hans alder. Her en ungdomsklubb 500 meter fra den tjekkiske grensa. Jeg hører kanskje musikken I bakgrunnen her. Dette her snakker vi kvalitet, ikke sant? Her har vi Lillemann. Du filmer... Det skikkelig dårlig bilde, men ok. Du filmer se hva du filmer. Du ser kanskje det her. Bobby Sockers skal spille her. Ja, da skal vi... Siden Peter ikke har vært så mye på... Så skal jeg si noe I dag. I dag... Ikke dumme til meg, nei. I dag skal jeg fylle en hel bøtte med snør på scenen. I dag skal jeg fylle en hel bøtte med snør på scenen. Det var sånn humor det, at jeg gjentar alt det dere sier. Skal jeg si det hvorfor jeg gjør det hele tiden på filmen? Fordi dere snakker så himla lavt. Dere må snakke høyere! Høyere! Peter sier nå at vi må snakke høyere. Her har vi da vokalisten Erik Stor. Han I storslag. Formen har aldri vært bedre. Jeg så sinnssykt fet I formen I dag. Men ordentlig glaget. Aner ikke hvor fet det I formen I dag. Drittsekker. Så her har vi Ganglion. Ok, han kanskje stor nå da. Vi sånn I form! Vi så sinnssykt I form! Ja! Så Ganglion. Yeah! We'll be right back.
Venner, de katse, haus, hausint, tansen, de mauser av dem tisch. Du må spille. 1, 2, 3. Nei, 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 nei.